Her er det nisser. Mor? Her bo. Hæ? Var det ikke ha på den her, altså? Jo, du må jo ha på nisselue. Nei. Hallo, da. Jeg kjemler. Jeg kjemler. Inn til skuff. Jeg er liten. Jeg har også sett en stor en også. Ja, det stemmer. Den ligger i skapet, tror jeg. Ja, den skal jeg ha. Nei, ikke det lange, men det korte. Ja, jeg har også laget noen... Jeg kan bruke kopp, for eksempel. Nei! Andre liv. Lage rundinger. Ja, var det jeg også hadde tenkt egentlig å foreslå.